En god følelse her, og at vi bare skal bygge videre. I Bulla. Men vi avslutter i hvert fall veldig bra mot Ranheim, og var i driven da, og så får vi se om vi klarer å dra med oss litt inn i denne versen. Yeah!
Så deilig, altså! Det er fint, altså. Det er fint, altså. Det er deilig! Ja! Jeg tror ikke hva da! Er du? Yes! Herlig, boys! Faen, så deilig, altså! Fucking hell! Yes, boys! Deilig! De bak der har en bunnsolid kamp, og i dag gjør vi en veldig god bortekamp mot et veldig bra lag.